Vi stenger her fordi at vi redde kan være en bombe der nede også. Det ikke sikkert at det det, men vi vil være på den sikre siden. Mm. Derfor har vi tatt og stengt inntil vi får tid til å undersøke. Ja. Alt politiet kan finne til, det ekstra mye. Alt vi har til disk